Jøss. Kom du fra, lille venn? Hvor mye skal du ha da? 10 kroner. Jeg visste ikke om det hadde å gå. Det ser ikke ut som du har sovet på flere dager. Hva er det som har skjedd? Jeg skulle bare snakke med han. Hva skjedde? Hva skjedde? Men det var et uheld. Jeg fikk helt panikk. Du vet hva du må gjøre. Det er ingen annen utvei. Ifølge pressen virket det ikke som han hadde drept før. Morderen sliter fortsatt med dårlig samvittighet. Man kan jo bare se det på han.